President. Høgre er det partiet som er best i stand til å føre en heilskapelig politikk som skaper de verdiene som har gitt innbyggerne gode velferdstjenester, og som sikrer en positiv utvikling for landet og innbyggerne. Det er blitt stadfestet også gjennom handsamingen av revidert nasjonalbudsjett i dag. Den økonomiske politikken er avgjørende for å oppnå dette, og skatte- og avgiftspolitikken legger et viktig grunnlag for verdiskaping også her i landet. Det er skremmende å se hvor talentløse de rød-grønne politikerne og partiene er på dette området. Da statsbudsjettet ble handsamet i desember, var biodieselavgiften et godt døme på hodeløs politikk fra de rød-grønne partiene. 3. juni handsamet Stortinget en sak om overgangsordninger for småkraftverk, der regjeringen hadde alle muligheter til å rette opp tidenes løftebrudd mot 160 småkraftverk som taper 1,2 milliarder kroner på at de ikke kommer med i den grønne sertifikatmarkedet med Sverige. Avgiftsglade rød-grønne politikere viser ingen nåde mot bedrifter og utbyggere som har stort på valgløfter og mer eller mindre personlige lovnader. Samme politikere viser heller ingen anger når over 20 småkraftutbyggere sitter på galleriet på Stortinget og hører på tafatte bortforklaringer på et av tidenes verste politiske løftebrudd. Landbruksnæringen er en viktig næring som sliter med lav inntjening. Inntekter for småkraft vil være med på å sikre inntektsgrunnlaget for mange bønder og grunneiere i distriktene, og det er ufattelig at særlig Senterpartiet kan leve med en slik sak. Høyre ønsker å styrke inntektsgrunnlaget i hele småkraftnæringen. Derfor foreslår Høyre i revidert nasjonalbudsjett å fjerne grunnrenteskatten på småkraftverk opp til 10 megawatt. Det vil gi økt produksjon av fornybar energi, betydelige investeringer i distriktene og viktige inntekter for gårdbrukere og grunneiere. Det sikrer også inntekter for framtidige generasjoner. I Nationen 4. mai uttaler styrelederen i Eidsdal Kraft at vi blir skattet til konkurs. Det gir et godt bilde av regjeringens politikk overfor småkraftnæringen, og det syner realitetene av rød-grønn politikk. En annen viktig avgiftssak som også gjelder landbruksnæringen og næringsutvikling, er produktavgiften på saft. En svært urettferdig avgift som råker en flott bedrift som Lerum i Sogn. Høyre har ved flere høve foreslått å halvere denne avgiften. Det ville føre til 16 millioner mindre i avgift for Lerum, og det ville styrke denne bedriften, og det ville sikre arbeidsplassene. Men også her stemmer de rød-grønne partiene imot. Etter så mange runder i Stortinget med denne saken er det tydelig at rød-grønne politikere ikke forstår hvor viktig skatte- og avgiftspolitikken er for næringslivet, og det er også et godt bevis på at rød-grønne politikere fra Sogn og Fjordane ikke har gjennomslag i eget parti.